Nei! Ja, Tobias! Kjartan, du skal se på denne videoen her når du kommer hjem. Og så tenke på det vi har trent på i dag, med å strekke knærne inn til flyttaken, og ikke i underlaget. Ja. Hallo, kom nå! Det er et godt løft. Oi! Åh, det er en kjempe! Osh! Åh, legg! Ja, Odin! Oi! Der var den! Endelig, ass! Kom da. Ja, hei! Ja, det var noe! Oi, Morten, nå! Ja. Oi, det var bare to, men det var to gode. Jeg har sett den stå på filmen, før, i Danmark.